Den bra crusty, den døra. Og dette den døra som tilhører den gamle hytta. Vi ser her, så har jeg skjært bort en del stål som jeg brukte til å reparere denne døra. Og den ikke helt ferdig, det litt små ting som må gjøres med den. Bak meg her så har vi den andre døra til ny hytta. Den rimelig krøstig den også, men jeg tror jeg skal få den til. Vi hiver oss til. Vi må først få av litt greier før vi kan begynne å se hvor stor skaden er. Vi ser her at gummien den skrudd fast her nede i botten. Det vel ikke originalt, vil jeg tro. Men jeg må si at den sitter veldig godt, den gummien. Den ligger jo i spor her, og vi ser så vidt den røde kanten her. Så det blir spennende å se hvordan det ser ut. Her ser vi at her har det svelt ut litt. Så først og fremst så må vi få av gummilista og dørhåndtak. Det viser seg at det et vanlig stjernejern som er her, som skal brukes. Så da holder vi fast håndtaket, skru løs. Og tar det ut. Så får vi bolten med, så har vi håndtaket. Sånn. Crusty! Her profilene får man ikke tak i. Og jeg har prøvd å snakke med blikkenslager om de kan lage, men de kan ikke. Så jeg må se hva jeg gjør der. Her toppen av døra. Til tross for at det veldig mye rust, sånn flak og sånt, så ser det høvelig greit ut. Men vi kan jo prøve med en hammer her. Der ennå litt kjøtt igjen. Og her nede, her ser vi at her må det en del rekonstruksjon til. Men jeg tror faktisk den bedre her i området enn den andre døra. Det må byttes litt. Men det ingen problem. Her må det sveises i litt. Jo da, det absolutt overkommelig. Jeg har jo tross alt denne døra så jeg kan hente litt stål ifra, der profilene litt vanskelig.
Bortsett fra her, på nederste delen av døra. Der er det ikke mye igjen å hente. Men ellers der som det er noen profiler, og stålet ser bra ut, så blir jeg å hente derfra. Det jeg ikke kan bruke av den her, det lager jeg selv. Så må vi ha med diverse braketter. Og hengsler. Og mens jeg plages med det, så kan vi jo ta en timelapse, og så hører vi på litt musikk. Og så lurer jeg på, har dere noe musikkønsker? 70-tallsrock? Perfekt. Vi peiser på. Og det satt virkelig det her. Men jeg fikk det av, og det er jo bra. Nå har jeg snakket med et firma angående kanskje få sandblåst de her dørene, og den bakruta, rammet til den. Så får vi se hva slags pris han kommer med. Jeg har også bedt om å få en pakkepris på de 2 dørene, den rammet til bakluka, og til hytta. Kun utvendig og innvendig. Ikke under den, for der er det jo lakka. Så det blir spennende å høre hva de sier. Tida er kommet for å få sveist inn litt nytt kjøtt her. Og vi ser her så er det borte en del, her er det hold. Det er ganske tynnslitt her. Så jeg har en plan. Man har jo alltid sin reservedør. Her ser vi det er rimelig greit, men her er det noe hold. Men tanken er å skjære ut den delen rundt her med selve låsdelen. Og så sveise inn hele stykket og bytte ut den lille biten der. Man trenger ikke noe fancy greier å streke opp med. Det er like greit å ta litt ekstra, sånn at man kan kappe av. Sånn blir det på denne siden. Så egentlig så har jeg kappet for mye der, og for lite der. Og hvis jeg letter på det nå, kanten er ganske nært. Sammen med den her. Du ser den flekken der. Så den er bra nært. Men det går. Det er bare å line opp holdene her, og så
bli enig med meg selv hvor jeg skal kutte henne. Og jeg ser jo de holdene også. De må jeg skjære bort. Samme her borte. Så der må jeg erstatte med nytt kjøtt. Ser du under her? Der er det lamellrust. Vi ser han har reist seg. Så da må jeg bare ta bort de punktsveisene, og så ta bort hele den her, og få det behandlet skikkelig. Hvis ikke så blir det bare å ruste igjen. Selve denne delen ser jo grei ut. Men det her Men da har vi noe å jobbe med. Jeg har fått gjort rent delene. Så det er bare å ha på litt ferdig rustfjerner, og så vente til meg. Ny dag, og det betyr at vi skal få sveisa inn det her, så det er vel bare å hive seg til. Der har vi den buen som jeg trenger. Jeg flyttet den streken litt, for hvis ikke så har jeg kommet for nært holdet. Altså det holdet. Sånn ish. Sånn tenker jeg. Så gjør jeg det samme her. Samme prosedyre. Nå bruker jeg bare den her.
Det er ikke pent. Men her blir baksiden. Her blir framsiden. Her legger jeg litt spakel når hvis jeg gidder. Det må jo se ut så det er litt brukt i hvert fall. Vi får se. Line opp her. Line opp holdene, og så merke av hvor jeg skal slipe vekk denne sveisegrunningen. For jeg opplever det at den penetrerer ikke skikkelig gjennom denne sveisegrunningen. Dette er veldig tynt stål. Jeg tror det er 0,8 millimeter. Så den er vanskelig å sveise den her. Men vi får prøve. Jeg blir jo bare å sette den litt i kantene først. Det er jo ikke så hestgærent det der, men det er jo ikke noen beauty contest heller. En blidfis fra Bring ringte meg og sa han hadde en liten pakke til meg. Det blir spennende. Følg med. Ja, da må vi bare få merke opp hvor vi skal kappe henne. Så jeg tenker vi legger oss cirka her i samme område som en linje her er. Her oppe så tror jeg vi legger den her. Så bare følger vi denne linja, kapper den der og der. Tror det skal bli greit. Ja, så er det bare å merke opp igjen. Da skal jeg kutte ut det her greiene. I mellomtiden så skal jeg legge litt sinkgruning over her. Da er jeg klar for å få sveist fast det her, og jeg tror vi bare gjør sånn. Nei, det ble feil. Skulle være ferdig slipt. Kom igjen. Ja, der satt han. Ikke helt 100%, men det her skal sandblåses. Jepp. Dere hørte riktig. Den døra skal sandblåses. Og da jeg holdt på å sveise inn stålet her, så fikk jeg melding fra han som driver med sandblåsing. Han skulle ha 2000 kroner for å blåse døren og bakruta. Han skulle ha 7000 for hele pakka.
Jeg går for bak luka og døren. Man har jo 20-grenser med penger heller. Når jeg får døren tilbake, så skal jeg fikse opp det som trengs av rusthold. Spakle der det trengs, bare for å gjøre det litt mer fresht. Rundt her så blir jeg jo også spakle litt, for det er litt sånn høydeforskjell, ikke så mye, men det er nok til at jeg får litt eksem ut av det. Neste episode tror jeg vi tar for oss lakkboksen. Jeg skal prøve å få gjort ferdig den hytta, gjort den klar for lakk. Så når jeg får døren tilbake og sånn her, så kanskje man kan begynne å lakke. Og hvis dere lurer på hva som er i den trekassen, så legg gjerne et forslag ned i kommentarfeltet om hva nettopp du tror som er i den kassen. Dere skal ha takk for at dere så på, og så håper jeg dere synes det er trivelig med litt garasjetid, og så får jeg håpe at dere abonnerer, at dere kommenterer, at dere liker det dere ser, og så håper jeg at vi ses igjen i neste episode. Takk for at du så på.